På laboratoriet jobbes det mye i avtrekkskap. Avtrekkskapet brukes for å unngå å innånde flyktige forbindelser og for å beskytte oss selv og de rundt oss mot kjemikaliene som brukes. For optimal funksjon av avtrekket skal døren ikke høyere enn til dette merket. Når du hever og senker døren, holder du på midten og skyver forsiktig opp eller ned. Foran på benken er det stikkontakter, og du skrur på vannet ved å dreie på disse. Det er også et display som viser funksjonene til avtrekkskapet. Avtrekkskapet har en kran til høyre og en kran til venstre. I avtrekket har du en beholder for organisk avfall og en beholder for organisk avfall med halogener. Alt glassutstyr som brukes til å oppbevare kjemikalier bør bli merket slik at man ikke går i surr med hvilke som inneholder hva. Her har vi tre flasker. En inneholder pyridin hydrobromid perbromid. En har organisk fase fra skilletraktekstraksjon, og en har vannfase fra skilletraktekstraksjon. Denne inneholder brom, som er et halogen, og kastes derfor i organisk avfall med halogen. I dette tilfellet inneholder ikke organisk fase eller vannfasen halogener, og kastes derfor i beholderen for organisk avfall.